kildebruk og dermed referanser er en helt sentral del av akademisk skriving. Hvis du ikke viser til at du bruker andre kilder, så skriver ikke du akademisk. Og hvis du bruker andre kilder uten å vise til det, så jukser du. Det betyr at dette må du gjøre, og du må gjøre det rett. For det er sånn at det som ofte er det store kjennetegnet på om en tekst er akademisk eller ikke, er om den har en kildeliste til slutt i dokumentet. Og det som også er, det er at disse ulike bøkene her, lærebok, antologi, tidsskrift, avhandling og populærvitenskapelige bøker skal føres på ulike måter. Og det å gjøre dette rett er ofte krevende, men en kan få god hjelp av et verktøy. Det verktøy vi anbefaler til dette heter Zotero. Og ved hjelp av det programmet så sparer du deg veldig mye arbeid. Dette programmet det er Zotero, og her ligger der en rekke bøker som nok mange på sosialfag kjenner igjen. Her er en liste over bøkene hvis vi ser på for eksempel organisert velferd, så ser vi her at det er en bok. Her ligger tittelen, her ligger forfatterne, utgivelse, ISBN-nummer og så videre. Dette sparer oss for veldig mye arbeid når denne boka skal brukes til kildeføring. Fordi hvis vi går nå i Word og skal sette inn en referanse til denne boka, så går vi på Zotero, legger inn her, sier at vi skal bruke den stilen, søker opp organisert velferd, og trykker Enter. Da ser vi at denne kilden er kommet inn. I tillegg til disse referansene som vi kaller det oppe i teksten, så trenger vi også en kildelist på slutten. Da går vi ned her, trykker på legg til den, og den blir skapt av seg selv her. På denne måten her så sparer du deg veldig, veldig mye arbeid på å skrive dette her inn fra gang til gang.